Rolig. Etterpå vil jeg på den. Ja. Det er greit. Det er for fint. Nei, vent. Å ja, å ja. Fredagsmorgen. Det er henne som liksom sparker på min. Det er klart hvordan jeg satt. Det er mange takk. Anneli, kom her da. Gå rundt den, når det er for tett å hoppe innpå litt, ja. Det er godt. Skal vi se på det?